Vinn eller forsvinn mot tirsdagens V75 som denne uken går på Bergen Travpark. 7 favoritter skal vurderes herfra, og til å hjelpe meg med det så har vi både Espen Haug og Stian Hallenstvedt som er med via team, så du kan få begynne, Stian, med VG Prinsen som er favoritt i V75-1. Ja, som virkelig, det var trykk i sist, en hest med vinnemulighet i løpet, men så er det dette fjerde spålet da, som gjør at jeg synes 7 Kuvenstorm er aktuell, så 4-7, det er riktige favoritter og kanskje også et godt lås. 2 Bronsfrig, 6 Vertigo Dominant er aktuelle om man skal ytterligere litt ut, men 4-7 normalt står det. Ja, det blir rødt på med 4 VG-prinsen som står i dette trange fjerde sporet, men kan fort ta teta likevel. Det er veldig raske beina på de første meterne med 4 VG-prinsen. 7 Kuvenstorm skal med, 6 Vertigo Dominant. Det samme synes jeg. Jeg synes den er litt spilt, og så kanskje nummer 2 Bronsfrig med som en fjerde hest i løpet. Ja, de skiller seg vel kanskje litt ut, VG-prinsen og Kuvenstorm. Det ble feil knapp, for jeg trodde det var Kuvenstorm som var favoritt. Den har i hvert fall god tro på i løpet og kommer til å stå på den. Perfekt spor bør få teten av Lars Tore Hauge. Selv om det er raske hester på innsiden, så bør han treffes såpass fra dette sporet. Og da har jeg veldig god tro på at Kuvenstorm vinner den første avdelingen over 1600 meter. Over til V75-2 og Kvålstin som den store favoritten. Ja, og den har vært bra. Kvålstin som skal hente en del meter, da. Og det er jo veldig spennende med nummer 2 Kolbein her. Den har vi prøvd å få inn flere ganger, og det har ikke akkurat lykkes enda. Det er en hest som har bra kapasitet, men pleier å røre seg bort ofte. Men 2 Kolbein i ny regi, jeg må jo ha på den. Ja, det er vel først og fremst siste av 2 som jeg har mest tro på i løpet. 11 Leikold gikk egentlig et ganske bra løp sist, men 3 Lustra Villard står 20 meter bedre inne enn den nå. Fort et lås med 9 foran 2. Ja, kan komme langt på det, og jeg er vel ganske enig. Kvålstin, det har vært veldig bra så langt, og har vel vist at den er bedre enn de fleste på 40-meteren. Kolbein, som du er innom, Espen, vet vi jo er god, er sikkert like god feilfritt, og jeg sliter med å spille uten den. 3 Lustra Villard er en 4-åring som er i litt utvikling, og som jeg liker, så jeg kommer til å strø på litt her. Prøver å felle favoritten. Ja, jeg er inne på bankespillet nummer 2, Kolbein, som vi ser i programmet, særlig kastrert siden den forrige starten. Det vil si, ballen er borte, og det tror jeg er en fordel for vanskelige Kolbein. Og vi får se om varme før vi skal levere V75, så det er mulig at jeg blir banken min i tirsdagens omgang litt bestemt etter å ha sett han varme, men Kvålstin er kjempegod, men han er ikke i nærheten av å hente 40 meter på en feilfri Kolbein om den går som han kan og skal. Ja, er vel heller jevngod. Et Kolbein trekkes i hvert fall fram som et hett objekt i V75-2 over til V75-3 og nummer 7 Vulnerable Face som favoritten. Jeg begynner med den grønne knappen. Jeg tror dette er en banker. Fikk et fint løp sist, avsluttet bra da. Likte inntrykket, synes oppgaven her ser veldig riktig ut for Vulnerable Face, som normalt sett er enda bedre nå. Jeg tror den er bedre enn Quick Lunch, så jeg tror at den vinner. Ja, den gikk jo i tet sist, nummer 7 Vulnerable Face, som var god da. Det er nummer 9 Quick Lunch som er det klare motbudet i løpet, og jeg tror det fort holder med disse to hestene, 7 og 9. Ja, jeg er enig med Espen. Utifra inntrykket sist så er Vulnerable Face fort en vinner. Jeg kjenner ikke hesten sånn supergodt. Veldig bra inntrykk sist og fort en vinner igjen, men i Quick Lunch jeg synes han fortjener noen innsatser som litt mindre spilt. Det blir en grønn knapp, overvekt i hvert fall rødt for Vulnerable Face sin del. Hva med V75 med 4 Stian og nummer 13 Stjernedag, som har vært veldig god på slutten? Ja, og har selvsagt vinnmulighet igjen, men jeg trykker rødt. 14 Nylund er en hest jeg likestiller med favoritten, og så tror jeg kanskje at de skal forslite begge to med å hente tillegget på nummer 1 Prinsen av Sola, som jeg synes så veldig bra ut sist, og det er en 3-åring i rivende utvikling. Jeg tror 13 Stjernedag tar det. Tok jo ned 14 Nylund fra døden sist, men det er klart, voltestart kan være et lite problem for Stjernedag sin del. Det har ikke akkurat løst voldsomt de gangene jeg har vært ute på voltestart, men blitt litt bedre, synes jeg. Det er noe med en Prinsen av Sola som er motbudet i og med at 13 Stjernedag slo Nylund sist. Nå er jo ikke dette roboter. Det kan jo
litt sånn fra dag til dag og slike ting, men 13 stjernedag, det har sett veldig bra ut, og jeg tror det har snakket med en vinner. Ja, det har sett veldig bra ut for stjernedag sin del. Jeg må dog spille flere løper enn prinsen av sola, er jeg glad i. Jeg har veldig tro på at Jøsland kan lede dette rundt om man kommer seg greit i gang her. Nylund fra spor 2 på, eller fra spor 7, unnskyld, på tillegget her kommer til å få en kjempestart med Handeland, og sånn sett så føler jeg den er aktuell, selv om Stjernedag var en del bedre sist. Prinsen av Sola, mitt objekt i løpet hvor de tre nevnte må på bongen for min del. V75-5 oppsettmjoll, det er favoritten, Espen. Ja, og den gikk egentlig ganske bra sist, men det blir rødt, for dette er et åpent løp, synes jeg. Det er oppsettmjoll som er favoritt. En karmemarsj kan den komme. Jeg synes egentlig den har gått ganske ok i løpet. Jeg har sittet litt fast begge de siste to gangene, og absolutt aktuell her som en 6-prosenter, og blir objektet midt i løpet. Ja, synes vel det er greit at oppsettmjoll er favoritt. Det er en hest jeg liker ganske godt, og står vel til tur for å kunne vinne et løp som dette, dog vidåpent, og jeg kommer til å bruke veldig med kryss i et løp som dette. 7 Remix, hvorfor ikke? 9 Riveruska, 40 meter er ikke lett å vente, men hoppet er jo bra, så her tror jeg de fleste kan vinne. Ja, det er nok en del vinnerkandidater, men 3 Jippi på 6%, det må være spennende. Kan få et veldig fint løp den samme dag, Sveinung Dahlen, hvis det er favoritten god, men 3 Jippi er form nok til å kunne vinne et såpass billig løp, må det være lov å si. Ja, helrødt i V75-5. Stian, du må gjerne fortsette i den 6. avdelingen. 7 Jackpot BR debuterte på norsk jord sist for Rune Wiig. Hvordan likte du det inntrykket? Jo, på en fin måte, men han har vært litt uryddig Jackpot BR. Han har vært bra, han har startet 9 år, han har vunnet 5, men jeg føler at han skal garderes. 5 Dark Knight synes jeg er en selvskreven strek med Svein Ove Vassberg, og som veldig lite spill så må det være en superinteressant hest å dra med seg i løpet. Ja, nære på å trykke grønt på nummer 7 Jackpot BR, som var veldig god sist i Norgesdebuten der, som, eller det løpet den gikk på norsk jord sist, så hesten var bra, synes jeg. Så var ikke hesten noe god i hele tatt i Danmark gangen før, men løste bra på Volte, da var det rett Volte. Og Voltestars er det som fungerer bra for Jackpot Bear, så det er fort het hesten i løpet, og hesten å slå for de andre. 5 Dark Knight Esse, den galopperte seg bort sist, gikk etterpå et bra løp. Det er en sterk hest som er god, og så har du 13 Golden av SF da, hvor Vassberg vant til mønna på 75-årsdagen sin, og han har lyst til å vinne finalen her også i Vestlandsløpet, så 10 Admirer satt fast litt rann, eller den gikk ganske bra sist, den som satt fast litt var nummer 8 One Deep Valley, som også kan komme, men klart første valg for meg på nummer 7 Jackpot BR. Det blir rødt på favoritten for min del. Jackpot BR, bra inntrykk sist. Fint spor, kan fort være T-testen her, og da er sjansen brukbar. 5 Dark Knight Esse, går den feilfritt, så tror jeg de skal slite med å slå den faktisk. Sett veldig bra ut i de løpene den har gått for Ove Vassberg, så om Svein Ove fikser voltinga denne gang med Dark Knight, så har jeg tro på den i V75-6 Golden Eye SF. Må det klaffe litt for fra 20-meteren. Hva så med V75-finalen, Espen? Jo, en hørs er jo favoritt, og den har jo vært kanonbra, men så er det dette første sporet da, som kan gjøre det litt sjansartet. Du har nummer 6 Deeps i Løkke, som er veldig rask fra start, og nummer 3 Vichis eller Vi er også rask ut, og kan kanskje hente en lengde på hørs direkte, og så siden slippe til for eksempel nummer 6 Deeps i Løkke, som jeg synes er bra, og den var jo fin i kvale til hoppedarby her, og det ble dessverre galopp i finalen. 4 Maxi King slo jo Deeps i Løkke i et løp tilbake i juli. Tok den ned fra dødens da, når Deeps i Løkke kom og kjørte seg til tet fra spor 11 faktisk. Maxi King var bra da, så det er vel tredje hesten å ha på. Hørs er god, men på de prosentene der så er det interessant med nummer 6 Deeps i Løkke, synes jeg. Ja, jeg er helt enig med deg i det. En hørs har jeg blitt imponert av nå, eller egentlig hele veien, kjempeløp gang etter gang, og 2 strake seire nå, rask ut, fint spor. Mye tyder jo på at hesten kjemper om det. Igjen en soleklar vinnerkandidat, men 6 Deeps i Løkke er lynrask ut, og en hopper jeg liker godt. Jeg kan ikke spille uten den, og spiller 1-6 i finalen. Stian, du får avslutte. Jo, jeg trykker grønt på hørs. Jeg har virkelig stor respekt for Deep Sea Lucky, som er en meget, meget god 4-årshoppe. Men jeg tror hørs kommer til å ta det piano til å begynne med.
at han tar opp, har full fokus på å kjøre i trav, og jeg tror han har en bra sjanse til å slå dem fra utsiden. Det er en hest som er ganske mye bedre enn grunnlaget sitt, slik jeg tolker Hørs, og jeg tror han vinner. Har sett bra ut og får medfart fra Stian som trykker grønt, får dog overvekt av rødt i finalen, som vi ser det er over hele fjøla. Vi har grønt på Vulnerable Face, Stjernedag og Hørs, Vav og Banker. Ingen har fått overvekt. Det er en spennende V75-omgang på Bergen, Espen. Absolutt. Det er morsomt, da, men V75 på en tirsdag i Bergen. Absolutt. Og så er det jackpot i spillet. 500 000 ekstra venter i syverpotten, så husk å levere spillet før 19.00 på tirsdag.